For hvilke verdier av A vil sirklene tangere hverandre? Og når to sirkler tangerer hverandre, og det vi i hvert fall vet, er at den ene sirkelen skal aldri være høyere opp eller lenger ned enn den andre, fordi det er bare x-komponenten som er som man kan justere med verdien A her. Så det vil si at hvis vi har dem på et koordinatsystem, og vi har den ene her med sentrum i origo, så vet vi i hvert fall at den andre, det er jo da den her, så vet vi i hvert fall at den andre ligningen alltid skal ligge på med sentrum på x-aksen en eller annen plass. Og det er jo fordi at y-komponenten ikke er endret i det hele tatt. Så jeg tar opp GeoGebra, fordi først skal jeg prøve å forklare hvordan jeg tenker, hvordan jeg ser for meg den oppgaven her. Og vi kan jo først tenke på hva tangering faktisk vil si mellom to sirkler. Så hvis du har to sirkler, så finnes det jo noen måter de kan være posisjonert i forhold til hverandre. En måte er jo at de ikke er borti hverandre i det hele tatt. Da har de ingen punkter som begge deler. En annen ting er at de kan skjære hverandre, for eksempel på den måten her. Da vil de ha to punkter der de skjærer hverandre. Men når de tangerer hverandre, da er de borti hverandre, men de deler kun ett punkt. Så for eksempel vil det kun se noe sånn her ut. Så det er en måte to sirkler kan tangere hverandre på, det er at de deler kun ett eneste punkt. Hvis du flytter den her litt grann til venstre nå, så vil du komme i den posisjonen at de har to punkter de deler igjen. Eller hvis du trekker den litt unna, så vil du komme til det tilfellet her, der de ikke skjærer hverandre i det hele tatt. Så når de tangerer hverandre, så er det ett punkt de har til felles. Og måten vi kan se på det på, det er hvis vi tar og flytter den her litt, så kan vi se på at ok, hvis vi, ok, det skal ikke være mulig å flytte på den. Det var jo, ok, kanskje vi ser sånn. Nope. Da flytter jeg bare sentrum, men den her er fast. Ok, så hvis vi bare da midlertidig fjerner de her, så kan vi lage en sirkel som har radius 3, hele sånn helt generelt. Radius 3. Da vil vi få et punkt som vi kan drive og flytte på. Og her, som sagt, det finnes flere måter de her to kan tangere hverandre. Og husk at det her, det er den sirkelen her vi skal prøve å plassere langs x-aksen, sånn at sirklene vil tangere hverandre. Og den vil alltid gå langs x-aksen igjen, fordi det bare er x-komponenten vi driver og bytter litt på. Så det finnes fire måter vi kan få den sirkelen her til å tangere den store. Dette er den ene måten, med sentrum i 8 og radius 3. Nå ser vi at de tangerer hverandre, de deler det punktet her. En annen metode er den her. Nå tangerer de også hverandre, men nå har de en innvendig tangering. Her var det en utvendig. Og akkurat det samme kan også skje på den andre siden. Her kan de tangere hverandre i dette punktet, eller de kan tangere hverandre på denne måten. Så det var da fire måter vi kan gjøre det på. Merk at i sted så hadde vi den i a lik 6, det vil si at vi, sorry, a lik, jo vi hadde a lik 6, så det blir x minus 6 her. Så da var den plassert her, radius 3. Og med det i tankene så kommer jo svarene ganske lett ut fra det her, hvis vi bare hadde tegnet det litt opp. Så vi skal prøve å gjøre det uten hjelpemiddel. Dette er jo bare for å visualisere litt hvordan jeg tenker på oppgaven når jeg hører den. Så da vet vi at vi skal finne en verdi A, eller vi skal finne fire verdier som passer her, som gjør at de tangerer hverandre, de to sirklene. Vi tegner da et koordinatsystem. Veldig enkelt. Veldig enkelt koordinatsystem. Der vi har en sirkel som har radius 5 med sentrum i origo. Bryr meg ikke så veldig mye om å prøve å tegne den så veldig pent. Selv om jeg må innrømme at den øvre halvdelen her faktisk ble ganske pen. Ok, den ble ikke så aller verst. Og jeg bare ødelegger den nå. Men da vet vi i hvert fall at den har radius 5. Vi har 5 der, vi har 5 der, vi har minus 5 her.
og vi har minus 5 her. Og vi har en sirkel med radius 3 som vi skal drive og plassere. Så det var fire måter vi kunne gjøre det på. Vi kan ha en sirkel som tangerer akkurat her, utvendig. Det ble enormt stygg. Så den vil se noe sånn her ut. Bryr meg ikke helt om hvor stor den skal være. Men det vi vet om den sirkelen her, det er at den skal ha radius 3. Og den skal ha det ene sidestykket sitt, eller den ene endekanten, helt ut til venstre her, skal ligge i 5. Så det vil si at siden den har radius 3, så er det lengde 3 inn dit. Og det vil si at det her blir 8. Så da har vi at vi må få denne ligningen til å bli x minus 8 oppi det andre, pluss y i andre, lik 9. Og det gir oss selvfølgelig a lik 8. Og så må vi gjøre akkurat det samme for den sirkelen som skal tangere innvendig, men i det samme punktet. Den vil da se noe sånn her ut. Den blir ikke like stor som den andre en gang, fordi den kan faktisk ikke ta så mye plass. Så den vil se noe sånn ut. Så da må vi tenke på at den skal ha en radius ut hit som også er lik 3. Så den er da 3 på innsida av 5. Så det her vil da være x lik 2. Og det vil da være en a-verdi lik 2. Vi har a lik 2. Det er også en løsning. Vi kan jo visualisere det her mens vi faktisk driver med det. Hvis vi flytter den her ut til 8, så ser vi at de tangerer hverandre i det punktet her. Og det her vil da være x minus 8, som vi ser, veldig likt. X minus 8 pluss y i andre lik 9. Og den på innsida, den vil da være x minus 2 pluss y i andre, eller sorry, x minus 2 i andre pluss y i andre lik 9. Det gir jo oss en a lik 2. Og akkurat det samme på den andre siden. Her har vi en sirkel som skal tangere innvendig. Det vil se noe sånn ut. Og den skal da være 3, eller i hvert fall det stykket her skal være 3 unna minus 5. Og det skal være til høyre, så den vil jo da være minus 2. Og det kan vi også sjekke. Hvis vi flytter den her til minus 2, så ser vi at de tangerer hverandre i det punktet her. Så da har vi a lik minus 2, også en mulighet. Eller vi kan ha den som utvendig tangering. Det ser noe sånn ut. Jeg driver bare å ødelegge tegningen, den blir bare styggere og styggere. Og da skal den selvfølgelig ha en radius på 3 din også. Men da til venstre for minus 5, så den blir da på minus 8. Så det blir da x minus minus 8, som blir a lik minus 8. Og merk, det her vil da bli, hvis du setter inn a lik minus 8 her, så blir det a, sorry, det blir x minus minus 8 som blir x pluss 8. Men det er jo med en minus 8 som a. Så jeg håper det her var i det hele tatt forståelig. Jeg merket at det var litt vanskelig å forklare, det skal jeg innrømme. Men samtidig så håper jeg at ved hjelp av din visualiseringen her, så var det med på å hjelpe til. Vi ser her x pluss 8 i andre, pluss y i andre lik 9, det gir også en tangering her. Så igjen, hvis det her ble veldig rotet, si for all del ifra, hvis det var noe som var veldig uklart, så skal jeg prøve å forbedre det ved et nytt forsøk.